Alvedronningens barn 5 i fiendens leir. Serien om Alvedronningens barn handler om alvene Følgfot, Bromberg, Anemone og Slåpetorn. De havnet plutselig i en ukjent verden langt fra alvenes land. Og nå prøver de å komme seg hjem igjen. På veien møtte de et menneske som heter Morkel, og han har blitt med dem på reisen. I denne boka ser Følgfot en hest som kommer mot dem. Hun går bort til den og setter seg på den. Plutselig, når de rir, kommer det fram 2 store hunder som jager dem. Når de kommer fram til noen ruiner, segner hesten om, og hun ser noen telt der. Plutselig kommer det noen jegere ut fra et av teltene og tar henne til fange. Nå må de andre finne henne og hjelpe henne fri. Jeg synes boka er mystisk, og det skjer mange rare ting.